Hei, og kom til Daniel. Simen, og i dag er det 5000 abonnenter spesial. Ja, det er det. Det er ikke lenge siden vi hadde 3000 abonnenter. Nei. Det har gått utrolig fort, folkens. Så for å feire det skal vi ha giveaway. Yay. Og vi skal gi bort disse tingene her. Den her. Ja. Og så denne pennen. Denne pennen, ja. Og så klistermerke, komplett klistermerke. Og den kuleste tingen er da selvfølgelig den musemåtte her, ikke sant? Ja, det er en, og så er det denne her. T-skjorta. T-skjorta. Det er disse to kuleste tingene, og så er det noen ekstra små ting. Så det er en limited edition. Giveawayen varer helt til neste torsdag. Så da trekker vi vinneren av giveawayen, ikke sant? Ja, det gjør vi. Så det blir veldig bra. Så da kan dere vinne disse tingene her. Hvis vi holder opp alle tingene, kan det også bli thumbnail, liksom. Ja, ok. Det er gjort. Så da tusen takk for at du så på 5000 abonnenter spesialen. Det betyr så utrolig mye for både Daniel og meg. Så tusen takk, folkens. Det er utrolig kult. Da tror jeg vi sier ha det, så gjerne del med vennene. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den, Simen, så kan du gjerne gjøre det noe blind del av sånn. Så ha det!